Hysj, hva sa hun? Hysj, hva sa hun? Hun masa,
masa, masa. Jeg vil ikke være hjemme. Jeg vil ikke vaske opp. Casaro, massa, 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 massa. Jeg vil ikke være hjemme. Jeg vil ikke være hjemme. Jeg vil ikke vaske opp. Jeg vil ikke vaske opp. På din mur. Og i deg var en nedføy på din mur.